Hallo, hallo, hallo. Da mange hallo. Ok. Ok, nå ble jeg jaget av en Hei, spider. vil du komme på besøk hos meg? Faktisk. Jeg har veldig lyst til å stikke fra... Ok, Å, kom her. der! Ta den der! Der! Så kanskje du får armer. Jeg fikk armer av den. Man får armor. Ikke alt. Ikke alltid. Jo, jeg fikk alt. Det gjør jeg òg. He-he, da har vi begge armer. Ja, jeg har bare en sjanse å gi den, da. Det har jeg òg. Jeg har også en kjent hjelm. Woohoo! Woohoo! Men hvilken er den kjente faren? Fire projection, ja. Sånn tol ild. Hæ? Tol ild, da. Nei, det er sånn at det er ildbeskyttelse, tror jeg. At ja, den beskytter deg mer mot ild. Ikke helt. Ok, let's go up. Å, kan alle creeperne komme til dette sandet? Å, det er ikke få de hit, da! Ja, men jeg skal la de springe her. Ok da, men ikke i nærheten av mitt hus. Nei da, det trenger jeg ikke. Jeg kommer ut, for jeg har en pil, og det har jeg tenkt å bruke på en creeper. Jeg kommer aldri hjem! Ok, jeg skal beskytte deg. Se på mitt Tinder! Ok, jeg har heldig... Nei, la oss gjøre sånn som de ringene særlig tre, at de gjorde det for frihet, selv om de skulle tilhøre den. De sa jo døden på slutten av den, da. For freedom! Hvor ble de av? Jeg drepte dem. Ja, men det var for mange creeper her. Ja, kom ut! Legg deg fort! Ok, da. Wee, wee. Hoppeti, hoppeti. Du kan få godt synge den. Ah, der creeperen, ja! Oi! Kasper har running pace. Wee, wee, wee. Og parkour pace. Woo! Skelle! Hæ? Den kan du skyte her. Ja, den klarte du. Jo, du fikk mer piler. Yay! Da kan jeg drepe en creeper. Tror jeg. Du kan sikkert drepe to. Å nei, jeg tror du har tre piler og en creeper. Nei, jeg tror to piler og en creeper. Ja, ok. Jeg hater en creeper. Jo, jeg fikk bein! Fikk jeg også? Nei. Nå skal jeg lage sånn her. Å, oh, jeg har seks sånne. Nå har jeg i hvert fall litt armor, så vi tåler litt mer, da. Vent. Nei! Nei, han sprengte treet mitt. Det var bare en liten trestamme, da. Ja, men jeg vil ha. Nå må jeg hente øksa, da. Jeg hadde vært creeper, jeg kan overleve om natten. Å, jeg har bone meal, ja. Ha bone meal fra før, ja. Ja, det burde du plante, da. Skjønner du det? Ja, jeg må også lage meg øks. Jeg trenger... Pickaxe! Kan ikke den grua di, kan ikke det være en sånn fellesgruppe? Jo. Det er ikke min. Ok, men... Den er... Åh, ikke meg! Jo! Nam, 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 nam! Nå er det ikke meg. Hvorfor har du Kasper? Ser ikke så veldig heldig ut lenger, for det har snart brukt opp. Å, der alle creeperne, de danser i vannet, de. Ved siden av øya, de. Ja, jeg fikk mer. Jeg har ny bone meal. Skal jeg hjelpe deg med frøfarmen din? Skal vi pare noen sauer og se hva slags farger de får? Ja, vi kan pare grønn og gøy. Ja, vi gjør det. Hei! Ja, men jeg planter ut igjen. Og det er til dine sauer, til grønn og sånn. Ok. Og her. Så planter vi ut igjen. Du har frøene. Her har du egg og... Ta min gule. Kan jeg få frøene? Ja, jeg skal bare plante. Ja, du har plantet det. Jeg skal lage fattesjøen, men jeg skal lage faren. Ja, da jeg lukker til meg den saven, ja. Ja. Kom så, kom så, kom så, kom så! Kan du gi meg litt? Hvor masse har du? Jeg har fire. Hva var det? Hvor mange tok du fra meg? To? Hæ? Hvor mange tok du fra meg? To? Ja. Ok. Tre, faktisk. Ja,
Ok. Sånn, hev dem ut. Eller hvilken farge det blir? Blir Nei, jeg matet den ene. Du må få de ut. Du må få den ene ut av buret. Sånn. Ok. Ok, baby woman. Oh, baby daddies. Come out, come out. Come out. Sånn, ja. Nei, kom her. Kom her. Kom, gjør det. Gjør det nå. Å oh, ja, ja, de er her, begge. Ja. Vent. Nei! Nei! Ikke fin for mange ganger. Ok, ok, nå har du sånn, ta den grønne nå. Nei. Ja, men du har sånn... Ok, kan jeg gjøre det? Ja, gjør det du. Jeg, ja. Gi meg alle, alle sammen. Ja, men du må ikke gjøre det flere ganger. Du får ikke flere barn, da. Nei, det er ikke sant. Ja! En gul sel! Hva? Gul sel! Det blir jo for gul, da. Jeg er gul! Kan jeg få tilbake den jeg hadde fra før? Ja da, jeg bare legger min kiste, og så kaster jeg den her. Det jeg hater med sauer, at de klipper så skikkelig gresset. Ja, nå kan du få den inn igjen. Jeg tror jeg... Jeg trenger ikke. Nå må jeg denne grunnen for å ha stein. De skal bare sitte på... Men har du to her, venn? Hæ? Ja, nei, jeg skal hogge dem, jeg. Ah, ja. Jeg tar dem ikke, men jeg skal ha stein. Ja. Fordi jeg må ha neks. Åh, det er spider her! Ser du til armen? Ikke hogge det. Ja, jeg skal ta den nedover her, da. Kan jeg få den ene... Jeg har bare tatt stringen. Sånn. Så skal jeg ha den armen som skal på taket her. Men det er sagt... Åja, det er flere armen! Yay! Husk, du må lage aldri saks før alt. Ja. Og hvis du har 4-10 år, så lager du Iron Sword til oss begge. Ja. Jeg har 7 armen. Ja, da er det nok. Hvis det er noe til å gjøre, så kan du lage pickaxe og sånt. Ja, jeg tror jeg vil lage pickaxe. Ja, men først må du bare... Ok, da pickaxe først. Hvis du har 4 til å gjøre, da... Det har jeg ikke. Nei, greit. Nei, da kan jeg bare lage sølvspader. Sølvspader, ja. Da tar du et Iron Sword til deg, da. Eller kan du... Ja. Vi kan lage bare... Nei, ikke på hvert. Skal vi bare lage en Iron Sword, så kan vi ha den bare... Skal vi bare ha den til pynt, da? Ja, vi trenger sånn bilde, og da trenger vi... Ja. Da trenger vi mye stikk. Jeg slapper, jeg har nok, jeg. Hæ? Jeg kan lage... Ja, men du må ha 8 stikk. Ja, det går bra, jeg kan bare lage... Også må du ha lær. Jeg har lær. Jeg har greit lage sånn bilde, da, som man kan sette ting på, så kan du sette Iron Sword på det. Ja, stikk. Nå har jeg laget lær. Ok, du kan ha det. På din vegg, da. Ja. Jeg kan ha det på rommet mitt, fordi jeg er med snarven. Ok, spider eye. Nei, på huset! Nei, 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 jeg går inn i huset mitt, ja. Ja, du blir... Åja, den var... Ja, den var til veldig lite. Nei, nå ble jeg poisona. Ja, det var nok lenge gøy. Så lenge jeg får healt opp. Får jeg ikke? Jeg får ikke det heller, nei. Ok, nå har jeg lagd de 3 tingene. Du kan ha alle tingene, du. Hva er slags alle ting? Saksen og sånt? Ja, saksen og sverd og armen og sånt. Armen, ja. Ja, siden kan... du har muster i huset og muster i ja. Huset, så derfor. Ja. Hvis, men hvis vi får, vi kan, da kan jeg klippe wool, og da kan vi, lage en sånn, jeg tenkte å lage en sånn gjestseng, ja. Åja, du er til mitt hus, ja. Ja.
Vet du, jeg setter bare... Lære. Kan jeg, hvor skal jeg sette lære? Ved senga di? Hæ? Over senga di? Ja, bare gjør det du. Eller stativet da. Og så kan jeg bare sette disse to. Hvor lærehjelmen din? Hæ? Lærehjelmen din? Jeg vet ikke, jeg tror jeg lå den kista. Ellers så døde du, og du glemte å ta den av. Nei, jeg skal se om jeg lå den kista. Jeg vet ikke, jeg beholder disse to, jeg, faktisk. Hæ? Jeg setter den bare i kista mi, jeg. Du har jo sverdet. Ja. Ja. Men jeg skal til... Hvis jeg falt det rett ned mens du sov, altså. Ja, liksom bare... Tenk det hvor vondt det har vært. Ja, men kan jeg låne den saksen ditt? Jeg tenkte å klippe litt sæver. Ja da. Og jeg trenger litt sånn nabo-ekstra seng. Eller gjesteseng. Lærhjelmen, hadde du rett med den der ikke her? Ja, du glemte sikkert å ta den på. Wow, lag! Å, det er borte. Ja, du kan ha saksa. Bare legg den i kista di, så tar jeg den derfra. Nei, jeg kaster den. Ok. Til deg. Bare klipp så mange sauer du vil. Opps, det er sånn. Nei, stå stille da. Nå står den stille. Thank you. Oh, det var nytt. Lager ikke alltid sånn der litt. Nei. Og jeg skal også gjøre noe kult. Lock, jeg bare... Vet du. Og skal jeg... Nei, ikke gjør det, ja. Vær så snill. Ok. Men jeg må finne Eliane. Jeg hadde et Eliane-tre. Jeg har Eliane-tre. Ja, men jeg synes jeg hadde også noen. Ja, men du kan ta mitt, du. Ja. Ja, mange av tørene mine opp. Then we go! Fjellsever. Begynner snart å bli natt. Du lager... Jeg tenker å lage tepper. Det skal jeg også. Åh, jeg er så sulten at... Jeg må ta det. Her har vi hvitsev. Hæ? Hvor er hvitsev? Der er det. Der er den. Jeg skal også... Jeg trenger hvitsev til huset mitt, skjønner du. Åja, litt hull? Ja. Ja. Hei, nå har alle de gule sevne vokst, da. Ja, jeg klipper de. For vi skal ha gult teppe. Ja, det skal jeg også. Ja, men da har vi nok. Ok, jeg må ha litt wool til min gjesteseng. Hvor ble den hvite seg? Der er den. Ikke drep den, jeg klipper den. Ja. Jeg skal ikke drepe den. Nå er det... Du finner enda hvite seg. Nå... Ikke drep den, mens fargen... Jeg kan fargen rød, heter det. Ja, men det er sånn at nå er alle sauer fredag. Det er ikke lov til å drepe sauer. Nei. Oh god, vi er på overtid, vi. Oh, jeg skjulter som bare det. Vel, vi må avslutte episoden, da. Men ha det, folkens. Ha det. Hva spør du med oss? Jeg må ikke bli poisonet. Ha det. Ha det. Nei, jeg blir poisonet. Det er en veldig brutal slutning. Ha det.